I langrenn har vi en treenighet som er helt uløselig knyttet til hverandre. 1. God balanse for å få til 2. Fullstendig overføring av tyngden, som 3. Gir deg det kraftfulle frasparket. Og en som er helt rå på nettopp dette, det er Håvard Engel. Håvard har vært knyttet til idretten i mange år. Han har blant annet vært ansvarlig for teknikk- og koordinasjonstreningen ved Olympiatoppen. Håvard, hva er god balanse? God balanse, Trude, det er når senteret av din kropp, som vi kan tenke ligger et sted rundt navlen, hvis du holder det på senterpunktet ditt, sånn cirka, når det senterpunktet ligger mellom bena dine, det vil si vi kaller det å falle innenfor understøttelsen av føttene dine, da har du god balanse. Fotsålene er også i staking viktige sjekkpunkter for hvordan du balanserer kroppen. Kroppstyngden skal ligge langt fremme ved stavisettet. Altså skal du kjenne trykk under fremre del av føttene. Bekkenpartiet er en nøkkel for å få dette til. Få det fram. Vipp bekkenet bakover slik at rumpa ikke stikker ut. Jeg kaller ankelleddet det glemte ledd. Det er helt avgjørende å bruke dette leddet aktivt og lande med noe vinkel i leddet for å sikre skikkelig tyngdeoverføring, altså at kroppsmassen din er med langt nok fremover. Når dette stemmer, vil du i glidefasen kjenne at tyngden er på hele foten, ikke på hælen. I motbakkene får du glede av at du har trent på det grunnleggende i lett terreng. Dersom du også har sjekket stavhøyden din, er du godt rustet for å ta motbakkene, heller enn at de tar deg. Å lande inn i inngangsposisjonen gir mulighet for en avspennende glidefase også i motbakker. Her har mange mye å gå på. Søk glidefasen etter at du har landet inn i inngangsposisjonen. La skien gli deg mens du bevisst og med en rask impuls skyver fram leggen og foten til et tidlig fraspark. I bratte moter er nettopp denne framføringen den reelle glidefasen. Først i virkelig bratt mote er det ikke glidefase. Du må nærmest løpe deg opp.